Stavanger, the most beautiful city. Å påstå at det er varmt i Stavanger i dag blir jo helt feil. Å påstå at det er sol i Stavanger blir også helt feil, men dagen starter i hvert fall nydelig. Men før de fleste kommer seg opp av sengen, så har nok skyene trukket inn og dekket til hele himmelen. Og i morgen så kommer det regn igjen da. Men så kommer det en dag med opphold etter det. Vet, i Stavanger der er det gjerne fire årstider i dagen der. Mest regn da. Og se så kaldt det er i Norge. Dere får ha en riktig, riktig god dag, alle sammen. Enten du bor i Stavanger eller... det så i hvert fall kaldt ut i Norge. Jeg er glad at jeg er tilbake i Spania. Som sagt, riktig, riktig god tirsdag. Imagine there's no heaven.